Ja, hei alle sammen. Navnet mitt er altså Rolf Kjøde, og jeg er en enkel teolog fra Sunnmøre, og har undervist en del år i bibelskolesammenheng, og jobbet en del år også i misjonsledelse i Norge. Og nå så er jeg på NLA Høgskolen, ikke på avdeling Kristiansand, som mange KL-folk er knyttet til, men egentlig til hele landet da, men jeg bor i Bergen, og for øyeblikket er personalsjef, det er ikke noe jeg anbefaler dere å bli. Ellers har jeg hatt en titel som heter leder for strategisk utvikling, og det kan jeg anbefale. Og det er veldig kjekt. Men slik er det i alle fall. Og så ble jeg spurt om å bidra med dette her. Jesus død, det høres jo safe ut, så da kan hun hente inn meg, det er bra. Men det er jo et stort tema vi skal ha for oss egentlig, og der står kamp om deler av det, og vi trenger å komme til en sånn ryddig forståelse av Jesu død, slik at vi kan forstå hva den innebærer og ha en frimodig forkynnelse av den, og også kunne stå opp for den og si at den hører til en sammenheng, en tankesammenheng av den kristne trua. Det er ikke et tilfeldig punkt som du bare kan ta vekk eller gjøre som du vil med, fordi det henger sammen med hele resten av vår tru. Ja, ikke bare henger sammen med. I følge Paulus i 1. Korinterbrev, så vil han ikke vite noe annet blant korinterne enn Jesus Kristus og han korsfestet. Og det sier vel noe om at spørsmålet om Jesu kors og Jesu død har en rimelig sentral plass i den kristne trua. Og det speiles jo også i evangeliet, naturligvis. Johannes evangeliet kan vi faktisk si omtrent halve evangeliet handler om de siste dagene i Jesu liv. Og så er det litt mindre hos de andre, men en ganske stor del også hos de andre tre evangelisterne handler om de absolutt siste dagene i Jesu liv, og sånn sett går alle sammen spisser seg veldig fram mot Jesu død og oppstandelsen, naturligvis. Det hører alltid sammen. Ja, er dette noe å ta opp her? Er dette noe som vi på en måte trenger å uroe oss for? Er det noe som dere er uenighet om? Det er mange ting kristne er uenige om, men Jesu døde oppstandelse, den er vi vel sammen om. Er ikke det så enkelt som det? Og så kan vi heller slåss og dra litt om den hellige ånd og nådegaver og dåp og litt forskjellig. Men Jesu død og Jesu oppstandelse, det er vel common ground. Da kommer vi til duk og dekka bord. Ja, mon det. Jeg skal ta dere tilbake til et par år. Det er et blad i Norge som heter Sambandet, som gis ut bort på Vestlandet. Og for et par år siden så sier altså førsteamanuensis i systematisk teologi på MF i Oslo til Sambandet. Det er fortsatt mange som mener tanken om stedfortredende strafflidelse er den beste måten å forstå betydningen av Jesu død på korset på. Men min opplevelse er at stadig flere teologer som går bort fra en slik tenkemåte, helt siden opplysningstiden har forestillingen om stedfortredende strafflidelse blitt gjenstand for kritikk. Og så sier han videre i intervjuet, det har jeg ikke tatt med her, men så sier han at han tenker ikke at Jesu død er en strafflidelse, og Jesu død er da heller ikke hovedpoenget, for det er en martyrdød. Og det er ingen Guds vilje bak Jesu død. Nå er ikke vi gått lenger ut enn til MF, for å si det sånn. Så gjentok en liten debatt seg i fjor det var en bok, i og for seg ikke så veldig betydelig bok, fordi at Marcus Borg, han er død for en del år siden, og denne boka ble gitt ut for en god del år siden, og det Jesus Seminary som han var en del av i USA, har mistet sin kraft, så det er på en måte den kom 10-20 år for sent til Norge, den boka, i forhold til hvor tid dette miljøet hadde en sånn rimelig standing i en del av den vitenskapelige tenkingen. Men likevel så fant en jo tida inn i fjor da, til å gi ut Marcus Borgs bok Gjenopptak kristendommen, og Hilde Brekke Møller, som er ansatt på MF, hun ga en oppsummering av dette, og ser at Borgs Jesus er ikke opptatt av dom, synd, verdens ende eller betydningen av sin egen død.
Og det ble en veldig samtale. Vårt land fant ut at denne boka var så viktig at den måtte ha 3-4 forskjellige bokkronikker av forskjellige personer på den. I tillegg til at de drev over lang tid og intervjuet folk som jeg regnet med hadde teologisk integritet, som Bjørn Eidsvåg, biskopen i Oslo, Kari Weiteberg, professor Notto Telle. I tillegg så var den gode pastor i Misjonskirken Betlehem frem på og prøvde å forstå dette, Erik Andreasen. Og Erik har sagt etterpå at han var kanskje litt spiss, han skrev det til meg også, han var kanskje litt spiss, og det var enkelt ting han ville gjort annerledes. Men han syntes det var viktig å få en samtale om det, og det syns jeg også, det er viktig å få en samtale om det. Og her nede på Sørlandet, nede i Kristiansand, så har vi heldigvis et lite miljø som kaller seg for Nordkirken. Og som har gått veldig inn på dette her, og vil på en måte avlyse den tradisjonelle betydningen av Jesu død, men det også naturligvis avlyse det som har med den endelige dom å gjøre. Og det var også en av adventistteologene i Norge, som også symptomatisk nok gikk ut på dette i fjor høst, og ga støtte til Markus Borg, enda adventisterne er jo ikke liberale sånn sett i utgangspunktet i sin bibeltenking, men en har jo en veldig avsvekket forståelse av Guds dom, og dette brukte da den ene av de fremste teologer til å gå inn i dette og gi sin tilslutning til Markus Borg. Så ja, spørsmålet om gi betydning av Jesu død, det er faktisk til samtale. Og samtidig så synger vi noen av oss som reiser på European Leadership Forum årlig, som noen av oss ser, eller vi kan synge de forskjellige menighetene våre i dag, så kan vi synge denne sangen her, In Christ Alone, av ja, det er det. Det var det. Takk skal du ha. In Christ alone. Og hvis vi da ser på vers 2 og 3 her, In Christ alone who took on flesh, fullness in God, of God in helpless babe, this gift of love and righteousness scorned by the ones he came to save. Till on that cross as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on him was laid, here in the death of Christ I live. There in ground his body lay, lies of the world by darkness slain. Then bursting forth in glorious days, up from the grave he rose again. And as he stands in victory, sin's curse has lost its grip on me. For I am his and he is mine, bought with the precious blood of Christ. Og det er da ikke nøyaktig det samme budskapet som Markus Borg hadde. Og det er ikke nøyaktig det samme budskapet som Asle Eikrem bidrog med. Jeg tenkte vi skal komme tilbake litt til elementer i dette her i sluttdelen. Men jeg har bare lyst nå først helt kort å si litt om noen historiske modeller for tenking om forsoninga. For dere er sammensatt gruppe her, og noen er djupt inne i dette og har undervist det, og noen er ikke der. Og det må man ta hensyn til i gruppa, at vi er litt forskjellige. Og dette her, de fleste seminarer skal være liksom på mellomnivå, da, men det betyr at da skal vi prøve å favne de fleste. Her er det noen karer fra kirkehistoria som står, fra venstre. Origenes, Gregor av Nysians, Augustin er det vel, og så har vi den gode Anselm av Canterbury, og så har vi Pierre Abelard til slutt. Og hvorfor har jeg dem med? Jo, det har jo vært tenkt om Jesu død, og det har vært forkynt, og det har vært undervist om Jesu død i kirkas historie. Og særlig bort i Sverige på 1960-tallet så ble det en veldig sånn skole, eller i etterkrigstida, så ble det en veldig sånn skole som trakk fram dette som var ifra Oldkirka, som var sterkt i Oldkirka. Det er helt riktig. En forståelse av Jesu død innenfor kategoriene kamp og seier. Der Jesu død, noe av det viktigste ved Jesu død, som ble vektlagt veldig, var det at Jesu død var en seier over de vonde maktene, og seier over Satan, og at Jesus triumferte på korset. Som jo også skriften sier at Jesus gjorde. og Johannes evangeliet, han skriver
om at Jesus skal løftes opp, så vet ikke vi skal han løftes til himmelen eller til korset, og så mener han begge deler. Fordi at det er en seier i Jesu oppløfting på korset. Og her, jeg måtte ha med dette bildet her, for her står det jo «Ego sum via veritas et vita». «Eg er vegen, sanninga og livet». Og der Kristus står med korset, der han beseirer alle de vonde maktene. Så var det diskusjoner om dette i Oldkirka, og de kom ikke helt til rette med spørsmålet «Hvem var det Jesus betalte prisen til?» Og det som mange av disse teologene i Oldkirka var enige om, at det var vanskelig å snakke om at Jesus betalte en pris til Gud. Men en snakket mye om at Jesus betalte en pris til Satan, og så var det noen som tenkte, ja, men han har ingen rettigheter, hvorfor betaler han en pris til han? Og så var det en diskusjon i Oldkirka knyttet til det spørsmålet der, hvem betales prisen til? For det er jo et begrep vi kommer tilbake til, ikke sant, når vi snakker om Jesu død, at den er en betaling, det er en soning, det er en frikjøping, ulike uttrykk som blir brukt på det. Men dette er en måte å tenke om Jesu død på, som for så vidt også har nedslag i helt vanlig evangelisk sammenheng i dag, men også hvis vi finner et element av det, for eksempel i forklaringen til den andre trosartikkelen i Luthers lille katekisme, så er det et element av dette med kampen mot de vonde maktene. Det var en svensk teolog som jeg leste når jeg studerte på Romerbrevet, som heter Anders Nygren, og han skrev om kampen mot fordervsmaktene. Og der Satan og synda og naturligvis også lova. Men her ligger nok vekta mest på kampen mot døden og kampen mot Satan. Det er de som overvinnes i Jesu kors og død. Det er Satan og det er døden. Så kommer du ut på middelalderen, da, så den ble jo skrevet ferdig i 1098 i denne boka Cur Deus Homo, som betyr altså hvorfor ble Gud menneske, her er du homo på latinmåten, ikke på gresk måten som vi har i andre debatter. Så la oss holde den utenfor. Cur Deus Homo, hvorfor ble Gud menneske? Og her er et litt utsnitt fra den gamle bok av Anselm, som var erkebiskop i Canterbury. Og han legger en veldig vekt på, det har jo vokst fram veldig sterkt i den vestlige kirketradisjonen knyttet til prestembetet og nattverden og offerforståelsen. En tanke, og vokst fram en veldig sterk juridisk tanke når det gjelder dette med hva som er hensikten med Jesu død. Den er en del av et stort juridisk spill, så å si. Der er en krenkelse som er gjort, og den krenkelsen må det betales for. Og det er en krenkelse som primært er overfor Gud. Så der er noe som må gjenopprettes hos Gud. Fordi Gud gjennom vår synd har kommet i en vredesposisjon til oss. Så må Gud, Guds vrede må stilnes. Guds vrede må stilnes. Og det er på en måte hovedfrukten av Jesu død, det som skjer i Jesu død. Og så kobler han dette til inkarnasjon da. Fordi at ingen menneske kan, det må et menneske til for å stille Guds vrede. Men det er ingen menneske som kan stille Guds vrede. Men Guds kjærlighet er så sterkt at han derfor sender sin sønn og blir menneske, slik at han som menneske kunne bære vår straff innenfor Gud. Så forsoningen er en kamp i Gud på mange måter. En kamp der to evige ting står opp mot hverandre, Guds kjærlighet og Guds vrede, og som samles i Guds hellighet. Og så løses det inn i kampen Gud mot Gud ved at Jesus Kristus da bærer synda vår og betaler. Og da blir den dommen som Gud som dommer har mot oss, den blir lagt på Kristus, den blir eksekvert på Kristus, tatt vekk ifra oss. Det var en nesten samtidig, han levde jo litt samtidig med han da, men han var levde litt senere, altså han var litt yngre. Pierre Abelard, som var i Paris, og han var en filosof, en teolog.
Og han var djupt uenig med det som Anselm hadde skrevet. Og for han så ble det slik at nei, det viktigste med forsoningen med Jesu død, det er at den skal treffe våre hjerter, for problemet ligger i våre hjerter. Det er ingen problem hos Gud, det er et problem hos oss. Og det problemet hos oss, det har Gud valgt å møte på den måten at han gikk inn i vår verden, og at Kristus kom inn til oss og demonstrerte sin kjærlighet i sitt liv og også i sin død. Så er det en demonstrasjon av en kjærlighet som når det budskapet og den fortellingen treffer også våre hjerte, så forvandles vi i våre hjerte, og vi får et vennlig forhold til Gud. Vi får et tillitsforhold til Gud. Vi får et kjærlig forhold til Gud. Han ble nesten drept, men han døde av sykdom før. Men han fikk dødsdom, i alle fall for noe av sin lære. Det er også en del av historien med Pierre Ablard. Ok, dette er liksom tre sånne modeller som eksisterer. Hvordan skal vi forholde oss til disse? Ja, det skal vi, kan vi se litt på om vi skal komme tilbake til. Her er jo nok i alle sånne modeller som hentes fram. Dette er noen av de modellene. Men spørsmålet er om alle treffer like godt, og det gjør de jo ikke. Spørsmålet er om noen av de treffer på en måte så godt at det er den modellen som står der, og alt annet kan vi avvise. Og slik er det nok heller ikke. Disse modellene har sin historiske oppkomst og sin historiske begrensning. Så midt i det at den forkynnelsen som sannsynligvis de fleste her har vokst opp med, ja, for den tradisjonen som ligger bak, jeg lurer på om det kan være noe avsvekket i den tiden vi lever i, men den bakgrunnen, den tradisjonen som vi kommer fra, ligger nok i mange ting rimelig nær det som Anselm holdt fram. Og likevel så er det en ensidighet i det som ikke treffer helheten i det bibelske materialet. Derfor har jeg lyst til at vi skal gå tilbake litt grann i det bibelske materialet og finne hva modeller er det Bibelen bruker når den sier, og litt om jeg snakker om Jesu død til oss. Og da har jeg et spørsmål til dere her. Og nå er det satt opp alfabetisk, sånn at ingen skal på en måte forstå noe fasit her. Men hva sies oftest av disse tingene her i det Nye Testamentet? Jesu blod, Jesu død, Jesu kors, det kan være Kristi kors og hans død, altså det kan være sånne ting. Det trenger ikke være Jesus som fornavn der, men blod, død og kors knyttet til Jesus, han, Kristus, Messias, frelseren, et eller annet. Hva tror dere står mest av? Hvem tror at det står flest ganger Jesu blod? Hvem tror at det står flest ganger Jesu død? Og hvem tror at det står flest ganger Jesu kors? Ok, takk. Det står 5 ganger flere Jesu blod enn Jesu død. Og det står 3 ganger flere. Altså gangetabellen, ikke 3 ekstra ganger, men gangetabellen. 3 ganger flere Jesu blod enn Jesu kors. Det er ikke tilfeldig. Det er ikke tilfeldig. For det viser at det Nye Testamentet er en gammeltestamentlig bok, for å si det sånn. Det er den jo ikke. Den er en jødisk bok. Du kan ikke forstå det Nye Testamentet uten at det Gamle Testamentet ligger i bunnen. Og det er jo kanskje litt utfordringer her da. At kunnskapen i det Gamle Testamentet er blitt såpass svekket hos ganske mange, og selv ikke det innslaget av det Gamle Testamentets fortelling som vi har i det nye, nemlig Hebreerbrevet, er en veldig åpen bok for veldig mange mennesker. La oss se litt på dette med Jesu død som offer, for nå har det noen sånne tema, og et av tema, og i det Gamle Testamentet definitivt mest sentrale tema inn mot det som har med forsoning å gjøre, det er jo offer. Og det vet jo dere som har lest det Gamle Testamentet noen ganger, at det er hele bøker som handler om det. 3. Mosebok kalles jo Levitikus, fordi det er på en måte presteskapet og levitternes i bok. Og det handler ikke bare om offer, men det handler om tempeltjenesten, og tempeltjenesten handler om offer. Så alt peker på en måte inn imot det. Men ikke bare den, der er jo også andre skrifter, men der har vi et helt skrift som går på det.
Men det begynner jo før 3. Mosebok også. For det begynner jo med at lammet, som jo står kjempesentralt i den siste boka i Bibelen, åpenbaringsboka, og det er ikke tilfeldig, for det er en kjempegammeltestamentlig bok. Du kan rett nok ikke forstå den hvis ikke du har lest Esekiels bok og Daniels bok og Zakaria og sånne ting, og det er ikke alle som går og leser det til daglig. Men uten deg så har ikke du sjans å forstå Johannes åpenbaring. Men her skal vi mye lenger, her skal vi i andre enden av Bibelen. Og så dette lammet som stiger fram her, og vi sang jo der inne i sted, The Lion and the Lamb, ikke sant? Vi sang om han. Han stiger fram i åpenbaringen. Men han er jo der fra de første kapitlene. Lammet er der fra de første kapitlene av Bibelen. Sånn så de første kristne også på det, i sin veldig frimodige lesing av det gamle testamentet. De fant Kristus så utrolig mange plasser, og de fant han ikke minst i lammet. Og hvis du går tilbake allerede i oldkirka, og det har noe å si her, for vi sa noe om at denne kamp- og seiermodellen var sentral i oldkirka. Ja, men den var ikke alene. For hele forståelsen av at Jesus Kristus stiger fram som lammet allerede i Første Mosebok, det 3. kapittel. Det var vanlig, helt vanlig i oldkirka, der Gud slakta det første lam for å kle Adam og Eva sin skam. Sånn så de på det. Og sånn så de på det med Abel og Kain også, der det var Abel som bar fram lammet som offer, og som var det offeret som behaget Gud. Og så kan du gå videre utover i Abrahams historie og ellers gjennom historia. Og så kommer vi naturligvis til 2. Mosebok, der blodet fra lammet strykes på dørstolpene, slik at Israels folket blir berget når de skal gå ut av Egypt. Og igjen kommer lammet tilbake. Og det er veldig sentralt, og det er jo da ikke tilfeldig naturligvis, at når Jesus trer inn i tjenesten sin i Johannes evangeliet, i det første kapitlet og det 29. verset, så introduseres han av døperen Johannes med ordet «Sjå der Guds lam som bærer verdens synd». Og denne verbformen er jo sånn at «som bærer bort verdens synd», altså som gir opp med det, ikke som driver og bærer og bærer og bærer, men som han bærer den for at den skal være borte. Og det spiller også på andre ting, det skal vi komme litt tilbake til. Og i dette så ligger naturligvis også det som har med blodet å gjøre. Og ifølge 3. Mosebok 17:11 så er poenget med blodet, hvorfor blodet har en sånn sentral plass, både i det gamle og det nye testamentet, det er det at forestillingen i den kulturkretsen er at livet var i blodet. Derfor skulle blodet av et dyr tømmes ut på marka, så det skulle gis tilbake til han som eier jorda. Livet hører han til. En skulle ikke spise noe med blod i. Det var liksom tankegangen rundt det. Så blodet, der er det liv i, og det er det som også Hebreerbrev 9:22 kommer tilbake til og henter opp da, som den veldig jødiske boka den er, og sier at etter lova blir nesten alt renset med blod, og uten blod blir utrent, finnes det ingen tilgivning. Og det knytter nettopp an til dette, som vi ser her i 3. Mosebok 17:11, men også som ligger i offerinstitusjonen. Hele offerinstitusjonen handler jo om det. Vel, du har gledesoffer, og du har takkoffer, og da bærer deg fram kornband og alle sånne ting. Så det er mange typer offer. Men de offerer vi snakker om nå, som handler om Jesu Kristi død, det er de offerer som har med syndoffer, skyldoffer og brennoffer å gjøre. Der lammet bæres inn og offres. Og vi har jo også dette... Der er jo i hvert fall to sider ved dette. Du har soningsmotivet. Det ligger en soning i blodet, som vi nå leste for eksempel i Hebreerbrevet 9:22. En soning ved lovbrudd. Og det er et helt kapittel i 3. Mosebok, nemlig kapittel 16, som handler om en dag som just around to come, vil jeg tro, nede i Israel, som heter Yom Kippur. Han bruker å komme i oktober. Det som er den store forsoningsdagen. Yom betyr dag. Yom Kippur.
den store forsoningsdagen. Den heter bare forsoningsdagen egentlig da, men vi kaller den ofte den store forsoningsdagen. Så var den ene gangen i året da øverste presten gikk inn i det høyhelige og bar fram et lyteløst offer. Lyteløst lam som offer. Det var den ene for å sone for sine egne og for folket sine synder. Så det er en soningsaspekt ved det. Så er det også et renselsesaspekt ved det. For det var ikke bare to bukker den dagen. En bukk skulle bæres inn i det høyhellige, inn i det aller helligste og offres til soning for synder. Men det var en annen bukk som de øverstepresten skulle legge hendene på, og som de skulle sende ut i ørken. Som jo var oppholdsstedet også for de vonde åndene. Og så skulle han gå ut der, og så skulle syndene til folket på en måte leses over syndebukken, som han ble kalt scapegoat. Og så skulle han sendes ut. Og på den måten så skulle det skje en renselse av folket. Synder skulle renses ut av folket og sendes ut der han hørte hjemme. Ute med de vonde åndene. Så dette er også et motiv som vi kan sette litt ordet renselsesmotivet på i denne sammenhengen her. Så er det at når vi kommer til profetene i det gamle testamentet, så begynner jo de å si at glem offeret da. De har ikke noe virkning. Jeg er ikke ute etter offeret dere, sier Amos og Hosea og Mika og Jesaja. Alle disse karene her, de står frem og sier at jeg avskyr offeret dere, sier Gud. Har ingen virkning. Offer for Gud er et ydmykt hjerte. Du vet hva Gud vil, sier han hos Mika. Du vet hva han vil. Han vil ha kjærlighet, han vil ha ydmykhet. Og så blir det voldsomt oppgjør med mange av profetene. Og når vi kommer til det nye testamentet, så er det vanskelig å lese Jesus annerledes at han også tar det oppgjøret. Han tar også det oppgjøret i måten som han omgås tempelet på. Men ikke minst når vi kommer ut i Hebreerbrevet, altså Jesus sier jo dette i sånn som i Matteus 9 og i Matteus 12, så henviser han til det som profetene har sagt om dette. Så det er ikke offer. Det er ikke offer. Gud ber om noe annet hos dere. Og da konkluderer Hebreerbrevet i det 9. kapittelet litt på det spørsmålet for oss. Når vi tenker på, ja, hva var det egentlig effekten av disse tingene der? Og i Hebreerbrevet 9, det 13. verset, så står det: blod av bukka og okse og aske av ei kvige gjør hellig og rein i det ytre når det blir dynka på det ureine. Hvor mye mer skal ikke da Kristi blod rense samvittet vårt for døde gjerninger? Kapittel 12, og vers 7. Det kunne ikke være 12:7. Der har jeg skrevet feil. Men du finner flere slike vers hos Hebreerbrevet også, som sier noe om at det var en uholdbar pakt. Den holdt ikke. Ja, vi kan gå til, det var naturligvis 8:13 jeg skulle til. Hele kapittel 8 handler om dette, at det skal komme en ny pakt. Og så henviser han til profeten Jeremias, som sier at det skal komme en ny pakt. Og den skal gjøre den der pakten med alle offerer og tempelet, skal gjøre helt overflødig. Og så sier han, så dager skal komme, sier han, da er det å gjøre en ny pakt. Når Gud, sier han i det siste verset i det kapittelet, når Gud taler om en ny pakt, har han dermed sagt at den første er forelda. Og det som er blitt gammelt og forelda, vil snart bli borte. Så ja, Gud har instituert offer, noe som egentlig kan ligne på det som skjer også i en god del av de omliggende kulturene. Vi kjenner egentlig det med offer i de fleste kulturer, fleste gamle kulturer i verden. Men Gud tar et utgangspunkt i det og bruker det for å si noe om sin hellighet. Og så har det ingen reell betydning egentlig, den aska av ei kvige. Jo, det er brevet jeg vil si. Den aska av ei kvige, den kommer ikke til å bety noe. Men det at folket fra sitt hjerte bærer fram offer for Gud, det sier noe om noen som vil henvende seg til Gud og komme i orden i sitt forhold til han. Så ikke alt sagt med det, men det ligger en kritikk der som vi skal legge merke til. Jesu død er frikjøping. Det er et av disse uttrykkene, for disse ordene knyttet til forsoning, de har litt sånn forskjellige
hverdagsbakgrunnen og samfunnsbakgrunnen. Og det er noen ord som altså handler om dette med frikjøp. På gres er det et ord som heter lytron, en løsenge, og det brukes jo da. Jesus sier jo det i Markus 10, vers 45, at menneskesønnen er kommet for å gi livet sitt som løsepenge for mange. Der er i hvert fall Jesus relativt tydelig. Hensikten med at han er her, og med at han dør, for det er da han gir livet sitt, at han gir livet sitt, det er at det skal være en løsepenge. Noen blir løst ut. Noen blir kjøpt. Der skjer en betaling. Dette gjentar Paulus også i både i Romerbrevet 8 og 1. Timoteus 2, og så videre. Peter tar i 1. Peterbrev kapittel 1 og vers 18. Så det er akkurat det samme uttrykket som kom igjen. At Jesus er han betaler, han er en løsepenge. Og det har vi en masse institusjoner på tilbake i det gamle testamentet. Og det er en institusjon som blir brukt i den forbindelse ofte at ja, det som vi skriver her, med fangenskap, med slaveri, med fattigdom. Men det er noe også som er instituert i slektene. Hvis en slektning stod i fare for å bli slave eller var blitt slave, så skulle det være en løsningsmann. Det skulle være en i slekta som hadde makt og autoritet, hvis han hadde penger til det, til å kjøpe fri. Til å løse ut den som var slave. Men det kunne også være en institusjon i selve samfunnet. Det kunne være krigsfanger som skulle løses ut, betales ut. Det kan være folk som rett og slett var i bunnløs fattigdom og som trengte å betales ut. Og dette er en institusjon i det gamle testamentet. Men når Hebreerbrevet skriver om dette, så skriver Hebreerbrevets forfatter i det 9. kapittelet og det 15. verset at derfor er Kristus mellommann for en ny pakt. Han døde for å kjøpe oss fri fra hva? Fra lovbrudda i den første pakta. Kjøpe oss fri fra skyld. Fra synda. Lovbrudd er jo synd. Og fra synda si skyld. Ligger det med frikjøping. Men bakgrunnen er noe av den som jeg har sagt her, for at vi skal få litt fylde på dette med billedbruken i Bibelen. Og vi har akkurat samme her med dette ordet. I den gamle Bibelen så står det ned om forlikelse. Og det står det ikke nå, for vi bruker det ikke. Men jo, det gjør vi jo. For vi har jo forlik, ikke sant? Vi ber partene, vi hjelper partene til å inngå forlik. Nå er det mer konsekvent oversatt med forsoning. Og som jo også sier noe av det samme, og som vi tenker på når det gjelder i en krigssituasjon, så trenger det å komme inn forsoning. I en krigssituasjon i en familie trenger det å komme inn forsoning. I en krigssituasjon mellom folkegrupper, mellom land, så trengs det forsoning. Dette her er et veldig vanlig bilde som brukes i det nye testamentet. Det brukes veldig mye i det nye testamentet. Og vi kan finne det for eksempel i Romerbrevet, i det 5. kapittelet. Ja, både i det første verset og utover egentlig i store deler av Romerbrevet 5. Når vi nå har blitt rettferdig ved trua, så har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Og ut i vers 9-11, når vi nå har blitt rettferdiggjort ved Kristi blod, altså ved forsoninga, eller ved soninga som han har brakt, hvor mye mer skal ikke vi da ved han bli frelst fra vreden? Som er et begrep som nå bringes inn, og som vi må ta litt på etter hvert. Mens vi da var fiender, så ble vi forsonet med Gud da sonen hans døde. Når vi nå er forsonet, hvor mye mer skal vi ikke da bli frelst ved hans liv? Ja, ikke bare det, vi er stolte for ham som har gjevet oss forsoningen. Her risses det opp et bilde, og vi kunne ta enda flere enn dette. Vi kunne gått inn i 2. Korinther brev 5, vers 18-21 for eksempel. Et veldig kapittel også om forsoninga. Her risses det opp et ståsted som sier at vi er Guds fiender. Det er fiendskap mellom oss og Gud. Og det er ikke Gud som har laget det fiendskapet. For det er vi som har rotet til det han skapte oss til. Det er vi som har laget et fiendskap. Det er blitt en ufred. Og i Efeserbrevet 2 så leser vi i det 16. verset så leser vi om at han er vår fred. Han som gjorde de to til ett. Og da snakker ikke han om Gud og mennesker, da snakker han om jøder og hedninger. Men han skriver at hver av oss, både jøder og hedninger, har kommet inn i et fredsforhold til Gud. Vi har fått fred med Gud. Det var en ufred. Det er blitt en fred, og det er på grunn av Jesu Kristi forsoning. Og akkurat dette ordet,
verbet her, katalasso, akkurat dette verbet her, det brukes også når Paulus for eksempel formaner ektefellen i 1. Korinterbrev 7. kapittel, så formaner han dem til å, for hvis de på en måte kommer inn i en eller annen uro- og bruddsituasjon, så formaner han dem til å forlike seg med hverandre. Akkurat det samme verb og ordet som er brukt. Men det som er spesielt med denne forsoningen som Jesu død bringer, det er at den er ikke sånn som i et ekteskap som sliter, at det så å si alltid, det er noen ganger det er ren vold, beklager, det er en vond situasjon. Men nesten alltid så er det en eller annen form for delt ansvar. Nesten alltid er det det. Men i det forholdet som her skal gjøres helt, så er det ikke delt ansvar. Det er ensidig ansvar. Ensidig skyld. Og ikke bare det, men det er også ensidig oppretting ved at det opprettes fra den siden som ikke har skyld. Og dette er jo unikt for den kristne forsoning, men utgangspunktet er jo i alle fall da at det eksisterer konflikt, det eksisterer ufred, noen har brakt inn ufred, og det er definert hvem det er. Og dette forlik og freds- og forsoningsbegrepet er kjempeviktig, og det er jo så viktig i vår egen tid mellom mennesker. Jeg har bare lyst til å si dere, det er ikke noe mindre viktig i møte med Gud. For det ville være dumt å bli værende i fiendskap med Gud. For det er da vi kommer i møte med dette begrepet som kalles for Guds frede. Og det skal jeg ta nå på det neste punktet, som jeg vil kalle Jesu død som frikjenning. Og da er vi jo litt sånn i nærheten av anselen på en måte, men dette er absolutt et motiv ved Jesu død, som også da bringer oss over i det som har med rettferdiggjering å gjøre. Og som da er et juridisk begrep på mange måter. Dette frikjenningsbegrepet, eller frikjenningsinstituttet, det er sånn juridisk. Da er vi i jussalen. Vi var på torg og handlet slaver i sted med frikjøping, og så var vi i familien og i landet og i etniske konflikter, hva det måtte være, med fred og forsoning. Og her er vi altså i rettssalen. Her er vi i rettssalen. Og det som er viktig å si, det er et legitimt bibelsk bilde for det som skjer og som dekker realiteten av Jesu død. Men det er ikke det eneste. Det er veldig viktig å få fram. Det er ikke det eneste, men det er viktig. Og det er, der er jo en veldig spennende scene i Åpenbaringen 12, der Satan blir kastet ut av himmelen som i en slags rettssak, fordi at han førte klagemål, store, mot oss og mot brødrene våre, som det står. Det har ført et klagemål for Gud i himmelen mot oss. Og så viser det seg at lammet stiger fram. Lammet stiger fram. Og så blir det sagt at ja, men lammet har tatt skylda. Og så blir han kastet ut av rettssalen, ut av den himmelske rettssalen. Og så står det ved dere på jorda, for nå er han sluppet fri på jorda. For han har ikke lenger noe å gjøre i den himmelske rettssalen. En sånn bilde som tegnes opp i Åpenbaringen, det 12. kapittelet. Og dette også står sentralt i det som jo var veldig sentralt i reformasjonstida, nemlig Romerbrevet, det 3. kapittelet. Og slutten av Romerbrevet 3, der, ikke sant? Fra vers 21, når vi blir dette med at Guds rettferd er åpenbæret, uten lova, men ufortjent, og av hans nåde, blir de kjent rettferdige, frikjøpte i Jesus Kristus. Han har Gud stilt synlig fram, så han med sitt blod skulle være soningsstaden, eller sonoffer, eller nådestolen, hva vi nå skal. Det er på en måte, det der blodet dekte lova, på paktens ark. Det er plassen det snakkes om. Der presten tømte blodet på lokket over buda, slik at, som et symbol på at her skjer det soning for synder opp mot den lova som ligger under her. Og Kristus er blitt dette. Og ut fra dette er det vi blir frikjent, og ut fra dette er det vi blir rettferdiggjort. Og her er det vi igjen kommer tilbake til dette, at i den rettferdiggjeringen, vi kunne i rettssalen havne under Guds dom. Og det ville vært Guds dom, ikke Satans dom. Men han er mer aktoren her. Men Gud er den som dømmer. Og vi kunne havne under Guds dom. Og det er det Bibelen kaller Guds vrede. Og som også Romerbrevet 1 begynner med, eller har tidligere der før dette avsnittet i kapittel 3, og som innleder slik i kapittel 1, vers 18. Guds vrede blir åpenbæret for himmelen over alt ugudelig, og all urett hos mennesket som held sanninga nede i urett.
Og her er det en side ved Guds vrede som er veldig viktig å holde fram. Nemlig at Guds vrede, det er en vrede mot urett. Det er ikke sikkert at vrede er Guds natur, og det er ikke primært sånn som du kanskje får inntrykk av med Anselm, at det er Gud som er såret over våre synder. At på en måte Gud går rundt og kjenner seg krenka. Men det er et oppgjør med urett som ligger i det. Og det er en urett som, ja, vi gir overfor Gud, for vi avsetter Gud som Herre når vi lever i synd, og når vi velger synder. Da avsetter vi Gud som Herre. Ja, så det er et brudd mot Gud, men det er også et brudd mot våre medmennesker, og det er et perspektiv. Og dette ligger jo i det dobbelte kjærlighetsbudet som Jesus sier, du skal elske Herren i Gud over alle ting. Han døde for sånne som ikke makta å elske Herren sin Gud over alle ting. Og du skal elske nesten din som deg selv. Og han døde for deg som synder også mot det. Og det er denne uretten som vi etablerer med synder i våre liv, opp mot Gud, og den han reelt sett er, men også opp mot våre medmenneske. Og Gud er en som holder oss ansvarlig for det vi har vært overfor våre medmenneske. Så høyt sett han menneske, om du så vil si. Så høyt setter han deg at han holder meg ansvarlig for det som jeg har måttet bevirke inn i ditt liv. Og vice versa. Det er en måte å vise at mennesket er noe helt annet på. Og jeg tror at hvis vi kan få dempe ned litt denne her Gud er så krenka, Gud er så såret, at det er det som er hovedsaken, og får man inn det perspektivet. Nei, det er en urett som er begått, og vi ser resultatet av den uretten hver dag. Og det tar Gud på alvor. Både i den vertikale dimensjonen og i den horisontale dimensjonen. Så er det litt, kunne vi si litt om Jesu kors og vårt kors. Jeg vet ikke om jeg skal gjøre det, men jeg tar dette kort. Jeg var i Etiopia nettopp. Vi snakket om dette å bære Kristi kors. Og jeg snakket med en fra Etiopia, han sa «The cross is not...» Fordi at vi snakket «Ja, hvor er kona mi, ble korset mitt i livet?» Eller han fikk et kors, ja, han fikk den sykdommen der. Altså, vi kan bruke kors på sånne måter. Han fikk et kors i livet, og det var et eller annet som var litt vanskelig. Men når Jesus snakker om at vi skal ta opp vårt kors og følge etter han, da snakker han ikke om at vi kan komme til å møte et eller annet som er vanskelig. Det Jesus sier da, det er «Stå opp og dø med meg». Så han sa altså «The cross is not where you suffer, it is where you die». Det er det Jesus inviterer oss til. Så det er en etterfølgelse som knytter seg til Jesu kors, som følger dette «Kom og dø med meg». Det er egentlig det Jesus sier når han ber oss ta opp korset. Og det har jo dåpen som modell, slik vi møter det i Romerbrevet 6, ikke sant? Der vi dør, i denne dåpen så dør vi og begraves med Kristus og oppstår til et nytt liv. Vi skal dø vekk fra oss selv. Og dåpen står den som en påminning om at det er modellen for det kristne livet. Det å bære korset. Det å bære korset. Og det er også en sak som heter forsoningens tjeneste, som vi kan finne i 2. Korinterbrevet 5. kapittelet. Vi ber dere i stedet for Kristus, la dere forsone med Gud. Det er det som John snakket om også. Ha frimodighet, også på studieplassen. Dette gjelder også for akademikere. Og så har du martyrias realitet, som dette bildet her er tatt ifra, fra den forferdelige saken som skjedde på stranda for noen år siden i Libya, men den skal ikke vi gå inn på her. Og så er vi tilbake til begynnerspørsmålet vårt da, som vi begynte hele saken her med. Tok Jesus straffa i vår plass? Tok Jesus straffa i vår plass? Ja, jeg har noen spørsmål her, og det er på en måte litt kjernespørsmål da. Soning. Hvem straffes for hva? Og av hvem? Det må vi kunne svare på. Og hva er svaret i Bibelen på det? Hva er svaret i Bibelen på spørsmålet? Hvem er det når det gjelder offer? Hvem er det som gir offer? Hvem er det som mottar offer? For å være i disse bilder som brukes i Bibelen og som uttrykker realiteter. Frikjøping. Hvem er det som betaler? Og hvem er det som betales? Hvem er det som mottar pengene, så å si. Og vi så at de slåss med det i oldkirka. Forsoning. Hvem er det som er i konflikt? Frikjenning. Hvem er det som er skyldig? Og jeg prøvde å sagt noe om disse spørsmålene i det jeg har gått gjennom nå. Men det er disse spørsmålene vi må på en måte holde fast og finne og kunne formulere og gi noen
troverdige svar på ut ifra Guds ord og ut fra sammenhenger i den kristne trua. At soning og offer, det er noe som ytes av den som har forgått seg. Og slik er det jo i jussen også, ikke sant? Det er den som har forbrutt seg som må sone. Slik er det. Og vi er vel fortrolig med den ordningen at den som har forbrutt seg må sone. Slik det er naturlig for oss å tenke at det må være sånn. Så har du frikjøpingsspørsmål. Hvem betales? Når Jesus sier det, og skal vi trykke alle bilder, altså skal vi presse alle bilder og si hvem som betales, så skal vi bare si det at bildet her er markedsplassen. Her er noen som er slaver. Her er en som er villig til å gjøre det som skal til for at de skal bli fri. Skal vi definere mer hvem som mottar pengene? Altså, er det det viktigste på markedsplassen å si hvem som fikk pengene, eller er det viktigste hvem som ble fri? Og skal vi overføre alle bilder i det? Det er alltid et spørsmål når vi kommer til en del av de konkrete hverdagsbakgrunner som dette kan ha i Bibelen vår. Forsoning, hvem er i konflikt? Har jeg sagt noe om det? Hvem er skyldig? Jeg tror når vi skal svare på disse spørsmålene, tok Jesus straffen i vårt sted, så kan ikke vi unngå å knytte Jesaja 53 opp mot det nye testamentet. Og jeg vet ikke hvor mye dere omgås truende jøder. Jeg er det ikke så veldig mye, men jeg er nå i hvert fall formann i Israelsmisjonen i Hordaland. Men jeg var i Israel for noen år siden, og så var vi på sabbatskvelden på fredagen. Så gikk vi rundt, jeg gikk sammen med Rolf Heitmann, som generalsekretær i Israelsmisjonen, i Gamlebyen, i nærheten av den store jødiske synagogen der. Og så traff vi en nyfrelst amerikansk jødisk evangelist, som da for relativt kort tid siden gikk kledd som en vanlig amerikaner, og som nå gikk rundt i Israel med lokka og det hele. Og han møtte oss med evangelistens iver, og ville gjerne vinne oss, og ville gjerne fortelle hvor herlig den trua han hadde, og han hadde kommet til hva. Han var jødig i bakgrunnen, men nå har han oppdaget innholdet i det. Og det var så viktig for han. Og så sier min gode venn Rolf Heipmann til han, ja, men det er fint det du sier, det vil vi gjerne lytte til, men jeg har et spørsmål til deg. Og det er, hvorfor leser dere aldri Jesaja 53 i synagogen? Og da mørkner ansiktet hans, og så bare gikk han vekk. Men dette er faktisk saken, at delvis på grunn av den kristne historien med Jesaja 53, for dette ble erobret med en gang av den første kristne kirke. Og det er også et sånt tegn for at noen sier det, at sånn som han Asle Eikrem på MF, han sa det at nei, det der med soning og alle disse tingene der, eller forsoning, altså liksom vi forstår det med at Gud straffer vår synd, og at det ligger i Jesu død, det er noe som kom opp i nyere tid. Det kom i høgmiddelalderen og sånne ting. Men da hadde ikke de første kristne gjort det med Jesaja 53 som de gjorde. For Jesaja 53, det ble et kjernekapittel for de første kristne. Den første kristne kirka. Og det var også en hovedgrunn til at jødene etter hvert tok det ut av sin synagogelesing. Fordi at det var forbundet så mye kristent, det var heftet så mye med Kristus til det. Og vi gjorde jo også livet slik for jødene at de ikke hadde noen grunn til å skulle dras til Kristus. Det er den andre siden av saken, men skal ikke vi komme inn på det. Men Jesaja 53 er et kjempeviktig kapittel, og som jo nettopp sier disse tingene her. Han bar våre sykdommer, han tok vår smerte. Vi tenkte han er rammet, slått av Gud og plaget. Men han ble såret for våre brudd. Knust for våre synder, straffa lå på han, vi fikk fred, ved hans sår ble vi lekte. Vi for vill som veier, alle. Hver tok sin egen vei. Men skulda vi alle hadde, og hør her, skulda vi alle hadde, lot Herren ramme han. Han ble plaget, og han åpnet ikke munnen. Og slik kunne vi fortsette gjennom. Og dette er det 12 av versene her, er det mer enn 12 vers? Ja, alle 12 versene i Jesaja 53 er sitert i det nye testamentet. Det er masse brukt. Det er masse henvist til. Det var Herrens vilje, står det i vers 10. Det var Herrens vilje å knuse han med sykdom. Når hans liv er gitt som skyldoffer, da skal han se etterkommere og leve lenge. Men det var Herrens vilje. Det var Herren som var i det.
Dette faktisk en nøkkel, viktig nøkkel for oss til å forstå det nye testamentet, denne her revolusjonerende nye bruken av Jesaja 53, som var omdiskutert. Hva skulle en mene om det? Og det var jo også en i akta 8 som kom med det spørsmålet til Philip. Hvem er det han snakker om her? Er det om seg selv, eller er det om en annen? Og så får Philip fortelle, han etiopiske hoffmann, han forteller om en annen. Han forteller om Jesus Kristus, lammet som ble ført bort til slakting. Hvis vi skal komme også til rette med dette her med den stedfortredende straffen, så må vi se litt på forholdet mellom Kristi kors og den treenige Gud. Vi må se det i lys av treenigheten. Og jeg bruker ofte, og for meg er det veldig kjært, dette verset i Johannes evangeliet kapittel 10, der Jesus, når han sier at den gode hyrde gir livet sitt for sauene, så sier han at ingen tar mitt liv. Jeg gir det frivillig. Fordi at det lages ofte en sånn vulgær versjon, og vi har kanskje gjort det selv også, men det lages ofte en vulgær versjon av dette med Jesus soning, at det er på en måte en blodtørstig, lunefull despot som på en måte står bak, og som er villig til å offre nummer to i systemet. Og nærmest tvinger nummer to i systemet til å gjøre det. Men slik fremstilles det ikke det, i den kristne trua i det nye testamentet. Tvert imot, det som skjer, ja, Gud gir seg selv. Gud gir seg selv som offer for våre synder. Og dette er jo ikonet, ikke sant, av Rublev, nå er det så lyst der, dere ser ikke, med treenigheten og Kristus i midten i det kledd i den blodrøde kappa. Men det er Kristus som gir seg. Det er han som er gjeteren som gir seg for sauene. Det er han som er kveitekornet som lar seg falle i jorda fordi han vet at det gir så mye grøde. Han gir seg selv. Ja, vi må ta opp igjen med denne lunefulle despoten, den blodtørstige, fjerne guden som sitter der oppe, og forstå at Gud i det gamle og det nye testamentet bor i det høde og høye og det hellige, men også bor hos den som er knust og bøyd i sin ånd. Det er den Gud som presenterer seg for oss. Og det er den Gud som kommer til oss i Kristus. Når Kristus dør på korset, når Kristus blir født inn i vår verden, når han gir avkall på sitt eget, så er det fordi at det er denne Gud som er i det høye, som ikke er lunefull og blodtørstig, men han er den samme som den som bor hos den som er knust og bøyd i sin hånd. Og det er ved sin inkarnasjon, og det er ved sin død, der han trer ned i det nederste, at han bringer soning for våre synder, så blir han også mektig opphøyd. Det gjør ikke at vi kan ta vekk Guds vrede. Guds vrede er noe som ligger der, fordi det er en del av Guds hellighet, og så må ikke vi blande det sammen med vår vrede, for vår vrede er som regel vanhellig. Jeg føler noen ganger når jeg blir kjempesint på urettferdigheten i verden, da er jeg litt på lag med Gud. Men ellers er det veldig ofte at mitt sinne, det er ikke noe som skal sammenlignes med Gud. Og det er liksom faren med begrepet. Skal vi lage et annet språk på det da? Eller skal vi si at ja, det snakkes om Guds vrede, som er altså et oppgjør med vondskap, og som er et oppgjør med urett, og som er den hellige sitt oppgjør. Så det er et rent oppgjør. Vi kan være sikre på at det skjer etter rettferdig standard. Det er et engasjement hos Gud for det han skapte oss til, og det han skapte verden til. Det er et engasjement hos Gud for hans rike, og derfor blir han kalt for nidkjær også. Det ligger litt i dette, i det samme, men det er et engasjement for det han hadde skapt oss til. Siste jeg har lyst til å nevne for dere, når vi snakker om Jesu død, og om dette er nytt å lære, om Anselm på en måte var den første som lærte det og sånne ting, det var naturligvis ikke. Men var det på et tidspunkt nytt å lære det til kirkas historie, så vil jeg si det at hvis vi ser på nattverden sin plass fra den første kristne kirke,
Og også for så vidt en utvikling knyttet til den som jeg er djupt uenig i, og er glad for at vi på en måte har kunnet reversere, nemlig litt å gjøre den til en offerhandling, og derfor måtte vi ha inn et presteskap som skulle stå mellom Gud og mellom menneske og Kristus. Som på en måte da tok av i feil retning, men det viser i alle fall at de første kristne var opptatt av at dette måltidet, det hadde offerelementet i seg. Det var knyttet til Jesu Kristi død som et offer. Og det har vi for den første kristne tida. Det her som vi i mange kirker har knyttet nattverden seg til, du Guds lam, Agnus Dei, du Guds lam som bar all verdens synde, eller jeg vil ha den oversettelsen i alle fall. Den er jo i vanlige nattverdliturgiene. Det kom ikke inn før på 600-tallet i nattverdliturgiene, men det hadde bakgrunn i en gresk-syrisk tradisjon. Så vi vet at den er kjempegammel, og mye eldre enn det som Asle Eikrem prøver i dette som han sa for 2 år siden, å få fram om Jesu død. Jeg mener her er en sammenheng i den kristne trua knyttet til disse tingene. Jeg mener her er en sammenheng som vi kan være glad for rikdommen i, og som gir oss en åpenbaring av Gud. Han kan vi aldri gripe helt og forstå. Han er alt for stor til det, heldigvis. Men her er det noe som henger sammen, og som får sin utløsning i Jesu Kristi kors og død. Bare for å si, jeg har lest mange bøker og lest om dette, men hvis dere på et antikvariat i Norge, eller nei, dere kan gå inn på den der biblioteks, den er sånn du kan skrive inn på sånn bibliotek et eller annet, den boka der, den vil jeg veldig gjerne anbefale dere av Agne Olander, Korsets mysterium. Han er en svensk teolog som vel nå er i 80 år, vil jeg tro, eller ja, rundt der. En veldig god bok som kom ut i 1982, og som tegner ut en god del modeller. Noe av det som jeg har vært inne på her, jeg har naturligvis brukt flere kilder og forskjellige, men kanskje hun er gammel, kanskje 1982 er gammelt, men den er fortsatt god, og den er like bibelsk som den har vært alltid. Ja, det var det som jeg hadde å bidra med til dere her i dag da. Noen kommentarer? Raske spørsmål? Bakerst der. Hvis en tenker sånn syn på de forskjellige forsoningslærerne i verden, er det ikke et eksempel. Hva vil du si er dragningen i tendensene i samfunnet, på vei. Først har du en historisk en som går mellom det vi kaller Øst- og Vestkirka, og vi er en del av Vestkirka. Og vi i Vestkirka har hatt en veldig sterk har vært veldig sterkt knyttet til egentlig inn mot den, det som vi kan kalle offermotivet da, og den objektive det Gud forsoninga er et arbeid i Gud, så å si. Mens du i den østlige kirka så vil du jo ha mye mer av den gamle tradisjonen som går på dette med kamp og seier. Og du vil også finne i den ortodoxe østlige kristenhet at det vil de i dag veldig dra inn også imot dette med kampen for skaperverk og disse, altså kampen mot de nedbrytende kreftene i skaperverk, og på en måte dra inn en sånn kosmisk perspektiv på forsoninga. Så er det deler av vekkelsesbevegelsene av ulik art innenfor ulike konfesjoner som også har hatt en forkjærlighet for, kan du si, dette med hjertets forvandling og har på en måte dratt inn det som en del av forsoningslæra. Jeg tenker om den subjektive forsoningslæra, ikke som en del av forsoningslæra, men som en del av forsoningens frykt, veldig legitime frykt. Og i deler av vekkelsesbevegelsene, for eksempel fra Grev Sinsendorf, som leder den herrnhutiske pietistiske bevegelsen, så har det vært et element som har stått sterkt, men ikke opp mot den objektive, men det har stått der som et element, sterkt element ved siden av det. Og så har du litt ulike tradisjoner innenfor ulike sammenhenger, men der er jo en sterk bevegelse borte i USA knyttet til Gospel Coalition med Don Carson og John Piper og disse. De er beinharde, Anselm-folk. Og så har du nok mer innenfor da, det du kan kalle fornyelsesbevegelse, og det pinsikarismatiske, så vil en kanskje dra igjen litt mot denne, det som har med det subjektive å gjøre. Men igjen, her trenger ikke ting å utelukke hverandre. Men selv om nok vil være tydelig på at det er en tyngde inn mot det som lå i disse spørsmålene, at ja, forsoning og kvile er soning som skjer overfor Gud.
Tove? Noe av problemet, synes jeg, i dag, det at vi med rette veldig opptatt av å fortelle folk at de verdifulle. Og de flotte, og de enestående, og mye av det jo kjempeviktig da, i møte med mye av liksom, prestasjonskulturen og sånn. Men det jo ganske ofte jeg sitter igjen med, også det jo i Staffels, tenkte jeg, hørte på studentene der, tenkte jeg, ja, men hvorfor måtte Jesus dø da? Ja. Ikke sant? Altså, og den, det skulle ønske at særlig nyere menigheter, ja, alle egentlig tok opp i seg på en måte fylden da, av at Jesus faktisk trengte å dø, selv om vi fantastisk og flotte. Men der stopper ofte, der det noe som ikke henger sammen. Mm. Ja. Og det skulle jeg ønske at du hadde sagt litt om. Ja, hvordan skal vi jobbe med den saken som har med at i skamsamfunnet, som vi jo lever i på mange måter, så vil talen om synd ofte havne på en annen plass i vår tankegang og våre sinn enn at den på en måte nagler oss som syndere, men den gir oss til verdiløse. Og hvordan skal vi møte dette i forkynnelsen? Skal vi bare møte det med at du er verdifull? Du vet vel om at du er verdifull, som vi sang allerede på 80-tallet fra Sverige. Men altså, skal vi bare møte det med at du er verdifull? Og hvor blir det da av evangeliet? Og det er en kjempeviktig sak, for vi er nødt til å ta høgde for at vi må jobbe inn i spesielt ungdomskulturen en dag med at noen har en sånn bunnløs sluk når det gjelder det å motta gode tilbakemeldinger og leve på mange måter med livet sitt i skamsamfunnet. Og det har vi hatt norske tv-serier på som handler om nettopp om den skammen. Men jeg mener jo at når et menneske blir stilt ansvarlig, når et menneske får tegne om et bilde av seg selv som ansvarlig, og ansvarlig overfor Gud og overfor medmenneske, da løftes menneskeverdet ganske kraftig. Og når jeg forstår at det er så mye med meg at jeg faktisk holdes til ansvar for livet mitt, da skal jeg også være i stand til å møte det. Men det ansvaret takler jeg faktisk ikke så godt. Og hva skal jeg gjøre med det i livet mitt? Så det er, som Tove drar opp der, er en ganske stor og viktig sak. Mm. Se to.